Norge. Så stille, så fredelig her oppe i nord. Ingen bekymringer, tror vi. Ungdomskriminalitet i Norge er et stadig økende problem. I 2015 ble 5314 ungdommer registrert for til sammen 11218 straffbare forhold. Vi har samlet 12 av disse ungdommene og låst de inne i et høysikkerhetsfengsel. I 6 uker skal de 2 lag konkurrere om hverandre. Deltagere vil ryke. Tårer vil trille. Vennskap vil oppstå. Allianser vil brytes helt til én står igjen på toppen. Personen vil besitte noen egenskaper helt utenom det vanlige. Stå på vilje, guts, unike samarbeidsevner, kunnskap og ikke minst nypolert samvittighet. Personen vil bli tildelt blanke ark og fargestifter. En ny sjanse, muligheter, et nytt liv utenfor murene. 100.000 kroner, jobb på Rema 1000 og leilighet. Det beste mennesket.